They mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Velkommen til en ny episode av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. I dag har vi en del tema vi skal ta for oss. Det har vært en ganske stor sell-off siden sist, og ganske mye annet som er interessant. Så, før vi startet, så tenkte jeg at jeg skulle presentere vår partner i podcasten, som er IG Markets. IG Markets er en nettmegler for private investorer og tradere som er aktive i finansmarkedet. Og de hadde en konferanse for cirka en uke siden. Og da fikk vi møte noen av kundene, og det er jo mange som er interessert i gjerne kanskje litt kortsiktige, mer kompliserte trader, og det er veldig godt tilrettelagt for det. Tilgang på mye forskjellige markeder og produkter. Du kan handle norske utenlandske aksjer, både long og short, like lett. Du kan handle eksotiske råvarer. Mange bruker å snakke om appelsin, konsentrat, sukker. Du kan handle valuta, statsobligasjoner, krypto, valuta og mye annet. Og det de også er kjent for i tillegg til at det er veldig mye utvalg av produkter, er at det også er like lett å shorte som det å gå long. I slutten av episoden så skal vi ha en kort samtale med Erik Hansen fra IG Markets, og før vi starter episoden nå, så har jeg et lite utdrag fra den samtalen. En garanterad stopp er egentlig en forsikring at garanterat komme ut til et visst pris. En vanlig stopploss kan ju vara, det kan ju bli slippage om inte priset handlas på det priset där du liksom går ut då. Så har du en stopploss på 100 och inte priset handlas där, så kommer du inte komma ut på 100. Men en garanterad stopploss hos IG garanterar att du kommer ut på den nivån. Så IG kommer stoppa ut dig oavsett om inte priset har handlats där. Då är vi igång. Stor sell-off. Krise, krakk og elendighet. Hva du tenker om forrige uke? Nei, jeg ser hverken krise, krakk eller elendighet i forrige uke. Det var ikke så dramatisk. Det er to ting som får folk til å føle at dette var dramatisk, tror jeg. Det er når flere måneder med aksjeoppgang plutselig viskes bort på et par dager. Det er klart at det er en sånn realitetscheck. Og den andre er hvis du har tatt mer risiko enn du burde, altså med andre ord enn du er komfortabel med, rett og slett lukket øynene for at muligheten for at det skulle falle. Da tror jeg du opplever ubehag, og jeg snakket med et av de store meglerhusene på fredag, og de hadde hatt netto da på torsdag, nettosalg for 200 millioner kroner den dagen. Ja, det er mye i det med sammenhengen, eller? De sa det var det, ja. De sa det var det. Så jo at DNB hadde masse innløsning av vanlige aksjefond også. Noe som du ofte ikke ser. Det hørte jeg, altså jeg hørte vel det på en eller annen nyhetssending, at det hadde vært mye innløsning, ja. Ja. Så det er jo ting, det er jo penger som ofte beveger seg ganske tregt. Så det ja, du må jo spørre deg at når folk først går inn i aksjefond, så er det jo gjerne som langsiktig sparing for de aller fleste, vil jeg tro. Ja. Og da på noen få prosent bevegelse ned på Oslo Børs, styrte inn med å få inn en innløsningsblankett, det virker jo kanskje noe nervøst. Men du hadde jo Amazon, for eksempel, en av verdens største selskaper, ned 6% på intradag. Ja. Netflix, som vi hadde snakket om i negativ forstand tidligere, ned 8% på en dag. Det er morsomt å se hvordan den ratio backspreaden, som da både tjente på nedgang og tjene på oppgangen i volatilitet, for det har vært en betydelig volatilitetsoppgang. Ja, den traden vi spekulerte i. Ja, den har jeg ikke gjort bare for the record, men den ville jo ha slått ut vanvittig bra akkurat i det markedet der. Ja, jeg vet ikke hvordan episode vi snakker om det. Gå tilbake til 10-15 episoder, så er den der. Ja, jeg tror jeg kanskje kan finne noe sånn. Mastercard ned 6%. Med sånn Alibaba ned nesten 6. Microsoft ned 5. Alphabet, altså Google, ned 5. Berkshire Hathaway, den verste dagen siden eurokrisen, tror jeg. Oi. Det var veldig påfallende, og Berkshire Hathaway, som er
Ja, ja, men... Basically et forsikringsselskap i praksis, egentlig. Ja, med en vanvittig stor aksjeportefølje. Altså, ja. Problemet er... Jo, men altså... Nei, det, altså, egentlig så er det ikke det. For hvis du er, hvis du er et forsikringsselskap, så er du short volatilitet. Så enkelt er det. Jo, men altså, motparten, hvis du har en forsikring, så er det jo ganske betydelig sannsynlighet at motparten din er Berkshire Hathaway til syvende og sist. Ja, og, de, og, da, ja, og da er Berkshire Hathaway short volatilitet. Ja. Faktisk. Så at, at forsikring... blir hammered i usikre tider, det er ikke så rart. Men jeg synes bare det var påfallende hvor mange store, solide som der folk flykter med første lille nervositet. Jo, men jeg tror dette går tilbake til det vi har snakket om i flere episoder etter sommeren, at folk er kraftig belånt. Det er, de har ikke noe særlig frihetsgrad. På grunn av belåningen er så sterk, altså risikoen deres, er, altså den personlige risikoen er så høy, og det gjør at man tåler veldig lite. Og når det da går mot det de hadde forventet, så må de komme seg ut før banken er på telefonen. Så dette er, altså i hjernen så har vi noe som heter amygdala. Amygdala er en sånn veldig lite senter i hjernen som bestemmer egentlig to ting, men det er en tredje mulighet. Det ene er om du kjemper, flykter, og så er den tredje, det er at du går helt i frys, ikke sant? Og tidligere så brukte man sabeltanntiger, altså hvis du blir angrepet av en sabeltanntiger, ikke sant, så er det amygdala som slår inn og sier at nå skal du flykte. Men jeg tror at sabeltanntigeren nå er banken eller meglerhuset som da i det telefonen ringer og sier du, nå må du inn med mer penger. Da tror jeg du får en amygdala-reaksjon, og det er tydelig at mange fikk det i forrige uke. Jeg tror det var margin cards også, at det er så tight. Ja, at vet du hva? Jeg er temmelig sikker på at det er, ja. Fordi likviditeten altså, hos enkelte investorer har vært så stram, fordi man har giret seg opp så kraftig, at det skal ekstremt lite til å utløse. Og når man har måttet gjøre sånne total return swaps og sånne ting, fordi man har hatt så liten likviditet, bare for å få frigjort noe cash i en kort periode, da tenker jeg at systemet er ganske stresset. Ja. Nei, jeg synes det er påfallende hvor mange personer med veldig, veldig store formue, som jeg vet om, som er også relativt lite likvid, ja. som ikke har mer eller mindre noe særlig mer penger enn jeg har. Og det er påfallende at det er mye som er bundet opp i veldig mye high risk, spesielt eiendom. Ja, ja, altså det og illikvide papirer og så videre, og du kan si at når du får, altså det, jeg synes jo ikke at forrige uke var særlig dramatisk, fordi det var ikke svære likviditetshull i markedet, altså vi er ikke kommet der. Markedet fungerte ganske brukbart. Altså det var sikkert noe likviditetshull i mindre likvide papirer, men i det store hele så var det ikke likviditetshull, så folk klarte å selge hvis de ønsket å selge. Og det er greit at de måtte litt ned i pris, men de klarte å selge. Så jeg synes jo egentlig ikke det at det vi så der var dramatisk, men hvis du ikke tåler det... Altså, jeg husker... jeg brukte, og det er egentlig et råd, hvis jeg noen gang skal gi råd om noe, så hvis jeg våknet opp, altså hvis jeg våknet opp i løpet av natten, på grunn av posisjoner som vi satt på, så var de posisjoner for store. Det var tegnet, altså hvis underbevisstheten min, altså tvang meg våken, fordi jeg var redd for liksom hvordan markedet ville være dagen etter, så var de posisjoner for store, så når, og de gangene jeg gjorde det, og det er heldigvis ikke fryktelig mange ganger jeg har gjort det, men det har sikkert vært en titals ganger i løpet av karriere, så vil jeg redusere posisjonen dagen etter, ta en tredjedel eller et eller annet sånt, altså ta det, selge meg ned til jeg sov uforstyrret. Og det fungerte veldig godt. Fordi når du har frykt, når liksom frykten styrer, så er du ikke veldig rasjonell. Men samtidig så vil jeg jo si at i liksom mitt liv da, ofte når man gjør investeringer, nødvendigvis aksjeinvesteringer, men investeringer generelt, så det er jo ofte de tingene som skremmer deg, der det oppsida er å finne. Altså de tingene som føles som en safe bet, synes jeg er mye skummelere, fordi at man går ikke gjennom den samme, på en måte, rigorous analysen, og du basically kjøper som regel for dyrt, hvis du føler safe. Fordi at oppsida og risiko, altså siden de henger så tett sammen, så du må alltid løpe en viss risiko for å få
den virkelige avkastningen. De tingene som har gått bra har vært de tingene som har skremt meg mest. Ja, altså jeg vil jo si at at frykt skjerper deg også, ikke sant? Altså, hvis ikke frykten er lammende, sånn som, som jeg nettopp var inne på dette med at amygdala tar over, altså det signalet, blir, altså fryktsignalet når amygdala, og da er det enten nå kjemper jeg, løper, eller selger meg ut, bråselger meg ut, eller går helt i frys. Mm. Og frys kan man ikke undervurdere, for det har jeg faktisk sett oftere enn det, liksom det statistisk skal skje. Så er frykt også skjerpende, ikke sant? For frykt utløser en cocktail av hormoner og kjemikalier i kroppen. Og hvis du klarer å styre det, altså disse kjemikaliene, altså blant annet store mengder kortisol, adrenalin, noradrenalin, altså hvis du klarer å på en måte håndtere dette, og det finnes det metode for, så kan du se muligheter. Men hvis du lar dette bli en sånn lammende frykt, fordi du må også huske på at når vi har store mengder kortisol, adrenalin og noradrenalin dundrer rundt i kroppen, så blir våre kognitive funksjoner nedsatt, altså mentale funksjoner nedsatt. Hvorfor? Jo, fordi kroppen forbereder seg på kamp, være seg å løpe, slåss eller hva det måtte være, og de andre sentrene i kroppen, de andre områdene i kroppen, blir da nedprioritert. Slik at for eksempel synsfeltet kan snevres inn. Du hører ikke annet enn det som er rett foran deg. Alle disse tingene her. Så du må på en måte balansere dette her. Men da kan det faktisk være veldig skjerpende. Det er jo det som er meningen faktisk. At det skal være skjerpende. Men altså, når du leser aviser nå, er det rart at folk får sånne fryktreaksjoner? Nei. Og jeg stilte et spørsmål i Facebook-gruppa. Hvor lang fartstid kan du, altså burde du ha før du får lov å sitte og si til folk at ting skal opp eller det. Og når jeg sitter og leser aviser, så synes jeg det er besynderlig når du ser folk med veldig flotte titler som ikke kan ha sett en nedtur før, bare basert på alderen. Så lurer jeg på hvordan, fra ditt ståsted da, hvor gammel må du være for å kunne si at alt går bra? Eller alt går til helvete. Ja, altså, om noen kan si det i det hele tatt, men det er klart at det lengre fartstid, det mer, altså, det er en balanse her, fordi har du hatt for lang for fartstid, så er du preget av de virkelig store nedgangene du har sett i din tid, ikke sant? Eldre folk er jo mer redde enn unge. Ja, folk, ikke sant? Ja, fordi man har sett nettopp, elendighet. Og det som mange de store investeringsbankene, tar Goldman Sachs, UBS, vet ikke hvordan det er hos Morgan Stanley, men i hvert fall flere av disse her har lagt vekt på, det er å ha den rette miksen av folk. De vil ha de unge er modigere, mer villige til å ta den risikoen, men de trenger de erfarne, og de erfarne da blir ofte i mindre tall, men de faser dem ikke ut, for å si det på den måten. De vil ha erfarne tradere bak der, for når det virkelig gjelder. For da, og det har jeg har sett dealing room ikke fungere i det hele tatt, under forhold med stress, fordi dette har vi aldri opplevd før. Vi har ingen, altså, det er ingen heuristikker, det er ingen snarveier i hjernen vår for hvordan vi skal håndtere dette her, mens mer erfarne tradere har det. Og derfor så legger de vekt på denne miksen. Så det er klart at hvis du, og det vil være altså for de som gir råd da, og det ser vi jo i avisen, det hagler jo med råd, alt fra at dette går til helvete til at at man skal kjøpe kinesiske aksjer, ikke sant? Altså, så er det en fordel at, og det kan være at begge dere, eller en av dem, det kan være begge for så vidt, er gode råd, men det er greit å ha noen som på en måte har erfaringen til stede, og kan si at ja, dette høres fornuftig ut, ordlegg deg sånn. Artig at du sier miksen. Her er en miks som en av leserne limte inn i gruppa fra en avis. Jeg tror det her er fra samme sida, fra samme dag. Så her er fire forskjellige analytikere, strateger, uansett hva du vil kalle det. Her er fire titler. Ikke en kjøpsmulighet. Den var publisert 14.01. Klokka 13.46. Dette er en kjøpsmulighet. Klokka 12.23. Som investor bør det være ekstra aktsom. Og så, jeg ser ikke tallet, men jeg tror det er litt tidlig på dagen. Oppgangen er ikke over, spår videre aksjefest. Så du har alt. Ja, du har alt, ikke sant? Du har absolutt alt. Men, altså, jeg vil... Og ingen av dem er skin in the game.
Det var akkurat det jeg skulle til å si. Altså, jeg vil jo legge vekt på at folk har håndtert risiko selv før. Men det ser du at de færreste dessverre nå, de færreste har, de har aldri håndtert risiko. De har ikke engang opplevd den. Altså, de har ikke opplevd den, for de har ikke vært lenge nok i markedene. Og to, de har aldri sittet med risiko selv. Og det er vanskelig å gi bra råd hvis du aldri har sittet med det selv. Altså, hvis dette er helt perifert for deg, dette føler du ikke på kroppen. Jeg hadde som innledning i den siste bloggen jeg skrev, for finansbransjen sier jo hele tiden at har jo sagt hele veien her, du skal ikke selge, du skal være fullinvestert. Men samtidig så sier finansbransjen at du skal kjøpe når det er billig, altså på kursfall. Hvordan kan du kjøpe når det er billig, når du sitter fullinvestert når det er dyrt? Det lar seg ikke gjøre begge deler. Ikke sant? Og det er sånn typisk kommentar som er på en måte forfattet av noen som aldri har sittet på risk, aldri har skjønt det problemet. Er du fullinvestert på topp, og markedet faller 50%, så har du sannsynligvis ikke noe penger å kjøpe for i bånd. Så enkelt er det. Men jeg vet at flere, altså din bakgrunn som hedgefondforvalter, den klassiske tingen er jo at du er kontrær, er jo en ting som kjennetegner hedgefond, i motsetning til veldig mange andre. Så hvis du ser en gruppe folk som anbefaler den samme tingen, så vil du intuitivt vurdere å gå motsatt. Ja, eller jeg vil i hvert fall intuitivt begynne å regne på den tingen. Ja, så da har du jo newsletter writers er jo veldig stort i noen deler av finans, kanskje var større frem til finanskrisen, men det har alltid vært liksom en betydelig gruppe folk som har sterke meninger og gjerne konkrete trader. Og har du hørt om sånne guru-funksjoner der de samler newsletters, sånn at du kan få se når det er samlet? Nei. Har du noen gang lært på det? Nei. Nei, for det er basically at du bare samler masse newsletters i ett, okay. Og du får se. Vil du si at sånn generelt har generelt analytikere feil? Altså du kan jeg synes det er veldig mye feil. Altså analytikere har den kjempefordelen at de veldig sjelden blir testet. Mens utenlandske institusjoner, de tester faktisk analytikere. Men altså, da gjør de store pensjonskassene og sånt, de faktisk tester råden de får. For å se på kvaliteten av den. Men det er klart, altså, hvis du hadde sjekket, nå bare gjengir jeg, siden jeg ikke leser disse analysene selv, annet enn jeg ser de sitert i media, men alt er jo doblingskandidater eller tredoblingskandidater. Det er jo ingenting som er hvor man regner med at denne her kan gå 7-8%, for da er jo ingen som er interessert. Men det er bare å gå inn på Bloomberg når du ser på analyseoversikten, så ser du jo, så får du jo se kursmålet som følger grafen. Så ja. det er ikke noe vitenskap. Det er jo alltid dobbelt av grafen. Ja, ja. Og det flytter det etter hvert. Ja, ja. Så men, det er jo ikke noe av. Men du kan si at jeg tror jo, dette har jeg ment lenge, at en vesentlig del av analyse er markedsføring. Ren markedsføring, fordi man skal ha kurtasje, eller man vil ha koblet oppdrag. De henger sammen. Men det sagt, så har jeg også sett på analyser, og dette var tidligere, for da har jeg vært i institusjoner som har abonnert på det, fra mer altså uavhengige analysebyråer. Jeg kan ikke si at jeg synes at de er vesentlig bedre. Altså i hvert fall ikke på makronivå. Men jeg har ikke sett alle. Men legger jeg vekt på det? Nei. Men hvis jeg leser et eller annet, så kan det være at det pirrer interessen min nok til at jeg begynner å sette meg ned og se på det selv, og da kan det være at jeg er enig eller uenig i den konklusjonen, men da har jeg i hvert fall vært igjennom resonemang og tenkt på det selv også, så får man se hva det blir til. Er det mulig at vi får en nedgang når alle etter en dag sier det kan falle 50%, her er krise, her er LND 1929, 1987, at når de drar den etter dag 1, kan det faktisk falle så mye, eller må vi vente til ingen sier det på dag 1? Nei, det vet jeg ikke. Altså, men tenk så, på gamle kriser du, når du har fart. Ja, men du kan si at de fleste kriser, for det første, altså, når folk oppdager at de er i kriser, da har de vært en stund. Altså. Men det mener jeg. Altså, jeg føler at for eksempel journalister som skriver Dagens Næringsliv, veldig mange av dem jobber i 2007-2008. Mm. I hvert fall ledelsen er jo stort sett den samme som den var da. Sånn at folk har det der fortsatt, ryggmargsrefleksen, og sitter bare og venter på at det skal komme. Og driver hele tiden minne på, og det var jo ikke noe særlig Twitter i 2008 eller før det.
Og nå så sitter alle liksom på, fra minutt til minutt i den finansdelen av Twitter og prøver å se hva det kommer neste krise. Og så har du alle dem som skriver newsletter som sier åh, krise. Og de elsker jo krise fordi at det er selv nyhetsbrev. Ja. Spørsmålet er, må man vente til at dem har gitt helt opp før den virkelige krisen kan komme? Ja, det er jo, altså, det er jo et gammelt ordtak om at når den siste pessimist har blitt optimist, så da skal du i hvert fall selge. Og den tror jeg på. Den tror jeg på når du ser folk bare gir opp. Og det finnes det gode eksempler på. Det finnes mange eksempler på hvor folk rett og slett altså, har vært negative i en lang tid, og så har de gitt opp, og så ser du av resultaten deres at nå har de gått lang aksje igjen. Og da er det klart at det er jo et som regel et veldig dårlig tegn dessverre. Men det, altså i min tid, altså selv krakk i 87, det var ikke som vi blitset ned, altså fra all time high, så våknet vi 25% ned. Du fikk klare, altså marken hadde rullet over, marken hadde begynt å se sårbar ut en god stund. I dette tilfellet, så, altså jeg sammenlignet, jeg var gjest på Nordnet sin podcast her i forrige uke, men den kommer faktisk ut etter denne. Men hvor på vei dit så stopper jeg på rødt lys, og så ser jeg folk stå på fortauet, og de står da og lurer på, rekker jeg å løpe over før bilene får grønt? Og det er morsomt å se, for det lenger du står, det kort, ikke sant? Det nærmere er du faktisk at bilene akselererer, ikke sant? At bilene får grønt. Og selvfølgelig er det en fyr som da løper ut, da får bilene grønt, ikke sant? Og det er jo litt sånn, altså det lengre du venter med å ta hensyn til på en måte, det lengre du vil tøye strikken, det mer sjanse er at du blir skadet. Det er jo sånn det er jo på en måte naturens lov. Det er en grense for ting. Jeg skulle bare ønske at det hadde samme regularitet. Men tenk deg, altså dette med trafikklys, de har jo en virkelig regularitet, ikke sant? Du kan stå der og telle sekundene, så vet du nøyaktig hvor lang tid det tar. Det gjør du ikke i finansmarkedene. Og selv når du vet nøyaktig hvor lang tid det tar, så er det en eller annen som står der og venter og løper ut i siste sekund. Go figure, ikke sant? Go figure. Veldig bra, veldig. Ja, jeg synes også det, som den kom til meg, den der, når jeg så den, tenkte det er akkurat sånn markedet er. Folk står der og venter, og du, ikke sant? Det tikker ned. Det er alltid en ting jeg stusser veldig med når man har en bear-tese, og så er det noen som er positiv. Og så sier de, så har du en eller annen forutsetning, du sier at et eller annet, at lønnsveksten i Norge har ikke vært en brøkdel av boligprisveksten, og at du må jo betale boligen med lønn til syvende og sist. Så på et eller annet tidspunkt må jo de gå tilbake i en eller annen med liksom mer korrelasjon. Mean reversion. Ja, nettopp. Må falle tilbake til å stige i samme tempo, eller kanskje falle enda mer. Og så sier du det, og så sier folk, så går det et år, og så har du for eksempel sagt i aviser, som noen analytikere har gjort de siste årene. Og så sier alle, for en idiot du var, fordi at det skjedde ikke. Men det er jo akkurat det du beskriver nå. Det eneste som har skjedd, er at du er nærmere at det blir grønt lys for bilene. Ja. Fordi at forutsetningene er de samme. Så lenge det har skjedd eller ikke, er jo likegyldig. Nettopp. Altså, og det er poenget mitt, fordi hvis du så i forrige uke, så fikk renteoppgangen i USA skylden. Altså, det har vel knapt vært en mer annonsert renteoppgang. Altså, hvor Fed har helt klart sagt hva de har tenkt å gjøre, og hvordan de har tenkt å gjøre det, hele greia. Og så begynner man å bruke det som unnskyldning. Altså, du kan ikke bruke det som unnskyldning når det har vært kjent og ligget foran deg hele tiden. Altså, det jeg lærte av å ha sett en hev med korreksjoner og noen ordentlige bear markets, er at en, jeg tenderte å være tidlig i dem. Jeg tenderte å se disse ubalansene og tenke at dette her holder ikke, slik at jeg ville begynne å på en måte enten komme meg ut av markedet eller gå short, egentlig for tidlig. Og finanskrisen var den samme, skjedde det samme. Den der hvor jeg var på en måte virkelig heldig med det å ha noe med konstruksjonen av handelen å gjøre, måten jeg lade opp på, var i .com. For der hadde jeg akkurat etablert posisjonen når dette gikk ordentlig gærent. Og det er liksom en virkelig sjeldenhet. Men det var bare på grunn av mulighetene som ga seg, posisjoneringen som var mulig, på en måte var en gavepakke. Så poenget mitt i hvert fall var å ikke posisjonere, altså
du kan ikke posisjonere deg sånn at du ikke tåler noe i den motsatte retning. Altså, se på short-selgerne blant annet, apropos, i Tesla da, som, altså ingen visste at han skulle komme med det der 420-bud-storyen, men som ble, det er 15 investorer, 15 institusjoner som har jo nå gått i sak mot Musk på grunn av det, som ble, og den som hadde tapt mest, tapte, hva var det, 15 millioner dollar. Poenget mitt er å ikke, altså, det hjelper på en måte ikke om du har rett hvis du ble stoppet ut på forhånd. Ja, hvis du har en dårlig konstruert trade. Dårlig konstruert trade. Og din Tesla trade, hvis vi vil gå tilbake og høre ja. Hvordan du lagde den, er jo laget nettopp for å tåle en opptur. Ja, ikke sant? For å tåle opptur. Og det var det jeg lærte av det, det var hvordan jeg konstruerte disse handlene, slik at hvis markedet fortsatte oppover, at det ga meg rom for å ta feil, altså rom uten at jeg tapt noe særlig penger, helst ingenting hvis jeg kunne unngå det, for eksempel at markedet fortsatte oppover 5-6% til eller et eller annet sånt, da kunne jeg reetablere. Men det har et legitimt spørsmål om aksjeinvesteringer. Hvis man kan scale inn via opsjoner inn i aksjeinvestering, er ikke det en mye mer fordelaktig måte å gjøre det på? Nei, hvordan vil du skære inn gjennom opsjoner? Hva tenker du på da? Altså, altså, jeg vet om et fond, et amerikansk hedgefond, som på en måte gjorde, altså det de gjorde var å skrive put-opsjoner. Ok, så de skrev, de utstedte salgsopsjoner. Så la oss si at kursen er 100 i dag, bare for å ta enkle tall. Så var de sånn at de var kjøpere av markedet, og hvis aksjemarkedet falt 10%, så da ønsket de faktisk å kjøpe. Ok, men de hadde ikke så lyst til å kjøpe her på 100. Og så gjorde de det samme på 80 og 70. Så det som skjedde da var at, så det de gjorde var utstedte put-opsjoner med innløsningskurs 90, 80 og 70, ok? Mm. Så det som da skjer, hvis ingenting skjer, så har de premien på de put-opsjonene, ok? Så hvis dette var en måneds opsjoner da, det var sikkert litt lengre enn det, men i hvert fall tre måneder, la oss si tre måneder. Ingenting hadde skjedd på tre måneder, hadde ikke falt ned til 90. La oss si det hadde stått stille. De tjente penger. Da fikk de premien, da kunne de bokføre den premien. Da utstetter de nye, ikke sant? Hvis markedet hadde gått opp, så utstetter de tilsvarende litt høyere. Og dette, og det som var med denne var at hvis du så på det vi kaller equity-kurven, altså utviklingen til fondet, så var jo det veldig, veldig jevnt. Det så veldig stikket veldig, veldig jevnt oppover. Og det som folk gjorde da var at de begynte å regne, altså statistisk, sånn, de så at volatiliteten var veldig lav, hadde jo inntekter hele tiden. Det var ikke tilsvarende markedet, fordi markedet steg kraftig, en periode i hvert fall. Men det hadde, så volatiliteten var lav, så de tenkte, ok, her har du en god sharp ratio, ikke sant, tilsynelatende. Og så, Jeg tror jeg opplevde en gang hvor de slo inn, og de fikk kjøpt aksjer på 90, og markedet gikk opp igjen, fordi de ble påsolgt aksjer på 90 siden de hadde solgt disse opsjonene. Men så kom da den dypere krisen, ikke sant? Finanskrisen, og bom, så er det borte. Mm. Ikke sant? Fordi det var fint å kjøpe aksjer på 90, 80 og 70, men ikke når det var på 50. Ja. Ikke sant? Og da plutselig var det den der the hidden risk plutselig dukket opp, ikke sant? Da gikk jo denne avkastningskurven, ikke sant? Ble jo da plutselig fikk disse voldsomme droppene. Så det er viktig å se på hvordan det skal, men du kan gjøre det på den måten, scale inn på den måten. Men jeg kan love deg at når markedet er på, la oss si at du har utstedt put-opsjoner som gir deg retten til å kjøpe Oslo Børs 20% ned da. Men hvis Oslo Børs er 40% ned, altså det virker som en kjempedeal nå. Det er ikke kjempedeal å få kjøpt aksjer 20% ned. Men hvis vi da er liksom 40% ned, så virker ikke den dealen særlig smart. Det, altså, da er du livredd. Men da kan du også bruke time decay til din fordel. Litt, ja, men time decay er til din fordel hver eneste dag. Men du får kort horisont. Ja, men du må også huske at kort horisont gjør at du får mindre inn, mindre premie. Og når det først begynner å falle, så får du betydelig gamma. Altså disse opsjonene blir voldsomt mye vært på veldig kort tid, slik at hvis du gjør mark-to-market, altså hvis du gjør mark-to-market hver måned, så skjuler du på mye, mye av uroen. Mm. Men gjør du, verdsetter du dette hver dag, da blir du fort skremt, altså. Ja, for grunnen til jeg spør er at jeg har aldri sett akkurat hvordan de gjør det, men jeg vet at det er veldig mange hedgefond som nettopp, når de har long-posisjoner, gjør, altså scaler via opsjonposisjoner. Ja, men det er ofte sånn for å skjule hva de holder på med, tror jeg. Altså sånn, fordi de har ikke lyst til å få inn aksjer på, altså,
Ja, du ser hvordan det er her i Norge. Altså hvis noen av bjellesauene kjøper tre aksjer, så er det jo i media og med en gang. Så de har ikke lyst til på en måte å vise hva de gjør, og da kan det hende at de bruker opsjoner for å gjøre det. Okay. Så, men det finnes jo opsjonsstrategier hvor du kan scale deg ut. Du kan gjøre alt med opsjoner hvis du bare er kreativ nok. Ja. Det var bare et innfall her. Mm. Du nevnte Fed forresten. Det er jo ganske vane for presidenter å kritisere Fed. Det er noe som jeg vet ikke om folk husker tilbake, men jeg så en oversikt over LBJ, Nixon, ja. Reagan, det var vel Clinton Bush som sluttet omtrent, som endret litt på det, tror jeg. Var ikke Clinton som gikk ganske hvor som sluttet med noe særlig kraftig retorikk? Ja, han fikk jo, det var jo det møtet som basically forårsaket finanskrisen, der han fikk besøk av, var det Folkler og han Greenspan. Jeg tror det var en uke før han ble president, mm. når han i januar, eller hva, januar, februar. Og da sa de jo basically at landet går konkurs hvis du gjør det du vil gjøre. Så det du må gjøre er å slippe markedene fri, så kan du gjøre hva du vil, da kommer du til å se fantastisk ut. Mm. Og da begynte han å deregulere litt, og den dereguleringen så vi resultatet av 2008. Ja, altså deregulering til Clinton var jo blant annet å kansellere Glass-Steagall Act, vel? Hvor altså det er forskjell mellom investeringsbanker og banker. Han utraderte den der forskjellen, slik at investeringsbanker kunne bli banker, og banker kunne drive altså mye, mye kraftigere investerings... Altså trading virksomhet. Jeg mener at det var noe knyttet til derivata også, men jeg husker ikke... Ja, det kan godt hende, men Glass-Steagall ble vel opphevet av Clinton, så vidt jeg husker, mens den nuværende presidenten, hans beste argument for dette er «I'm a low interest kind of guy». Bare, ja, det skjønner jeg jo med den gjelda han har, så er han jo det. Kan vi snakke om den artigste teorien om hvordan verden går inn her? Jeg nevnte den da vi var på den IG-kvelden, så jeg vet ikke om du hørte det. Nei, hva var det? Han som skrev Liar's Poker, Michael Lewis. Ja, Michael Lewis har jo skrevet en ny bok nå som er litt mer politisk. Jeg leste noen utdrag. Hva heter den? Var det den som... Jeg sendte deg noe, det var et utdrag, husker jeg. Jo, men... Det var liksom politisk knyttet til departement som er... Mulig jeg har sagt det i podcasten før, det føles kjent ut. Ja, altså jeg leste jo en nylig nå som du kunne faktisk laste ned gratis, tror jeg. Ja, det var et utdrag fra boka. Akkurat. Så det var en del av markedsføringen. The Coming Storm, det. Ja. Det er det den heter, The Coming Storm. Ja. I hvert fall, og da fikk han spørsmål i intervju på NPR. Mulig jeg har sagt det i forrige episode, jeg vet ikke. Tar det kjapt. Tror ikke det. Og da sa han, har du noen forventninger, du som har skrevet så mye bøker om økonomi og har vært med på masse krise og skrevet om forrige finanskrise og veldig bra bøker, Boomerang. Og da sa han at han likte ikke predictions fordi at det er så kjedelig, alle liksom kommer med det samme, og det er artig å komme med en crazy prediction, så hvis du har rett så virker du som en helt sånn totalt profet. Så han sa at Donald Trump har i sitt liv defaultet mye. Han er en default kind of guy. Han har defaultet 4-5 ganger. Og veldig uforutsigbar og forstår ikke økonomi. Så han sa at han mente det var en reell risiko for at midt i en diskusjon så kom han til å nekte å betale et eller annet avdrag på treasury, på statsgjelden. Ja. Og så bruke det som et eller annet våpen, sånn helt sånn vilkårlig bruke det. Og da teknisk defaultet på gjelda. Jeg liker den, fordi jeg har aldri hørt noen si noe lignende. Nei, altså det var jo en periode under finanskrisen hvor USAs CDS-er, altså credit default swaps, altså beskyttelse mot default, steg kraftig. Hvor mange hedgefond faktisk kjøpte. Men jeg oppfattet mer at CDS-en var så billig. Og det gjorde faktisk at Norge gikk opp på listen over verdens mest kreditverdige land. For, altså hvis du så på CDS-prisene. For USA hadde vært det tidligere, men Norge rykket opp og ble verdens mest kreditverdige land. Som følge av det. Men hvor amerikanske CDS-priser ligger nå, det vet jeg ikke. Men jeg kan garantere at det ligger mye høyere enn det gjorde før 2008. Men det gjør alle CDS-priser. Er det med på grunn av likviditeten at det blir et større marked, eller? Nei, altså, vet du hva? Altså, det er på grunn av at alle skjønner nå at risikoen var priset helt feil den gangen.
Og i den forbindelse, altså jeg liker jo Paul Ringholm, analytikeren, renteanalytikeren eller obligasjonsanalytikeren, men i forrige uke så sa han at det var ikke noe fare for high yield-markedet fordi spreddene var så lave der. Altså spreddene det er da det du får betalt for å ta risiko på junk-selskaper, altså hvis du junk bonds, fremfor stat. Og det som var interessant der er jo at da han angivelig skal ha forutsett finanskrisen, så var det jo faktisk det at man ikke fikk betalt for risikoen man tok, var et av argumentene. Mens nå mener han at du ikke får betalt for risikoen du tar, er argument for, altså nå mener han motsatte, at det markedet ikke er i fare. Altså, det resonemanget der, det klarte jeg ikke å se. Altså, at folk har vært villige til å klemme ned de spredene og låne penger til høyrisikoselskaper til den minste marginen vi har sett, er ikke et styrketegn. Altså. Men liksom det faller på sin... Altså, for meg er jo nettopp det der at du ikke blir... Altså, hva er det som skjer i sluttfasen på oppganger? Det er at du ikke blir betalt for risiko. Det er at du er villig til å kjøpe selskaper på fremtidige inntjeninger som er hinsides mye høyere, eller er langt unna, eller at du har blind tro på... Eller, og selskaper som for eksempel ikke har vekst. Men jeg vil faktisk si at jeg tror faktisk at han må være feilsitert til en eller annen grad der. For han er en av de mer even-keeled analytikere ja. Som er. Han jo. Har vært med på nedtura. Absolutt. Ja, nei, men altså, det er nettopp derfor jeg gir han på en måte kredd for andre ting. Han er ikke den som vanligvis gjør det, men her ble dette brukt. Fordi det var snakk om, i dette her, det var snakk om ETF-er, for jeg var selv i intervjuet i forbindelse med den der artiklen, for en forvalter hadde gått ut og sagt at han fryktet for dette med ETF-er, og det har vi også snakket om. Vi snakket om det i forrige episode, og muligens episoden før, ja. Hvor kreditobligasjons-ETF-er, særlig high-yield-ETF-er, har blitt så store, og det er blitt mye større enn det underliggende markedet, slik at hvis du skal ut, altså hvis du har en stor post, og det kommer mye salgsordre, så kan ikke det underliggende markedet ta unna. Altså med andre, hvis du er market maker, så kjøper du ETF-en, da skal du da samtidig selge en hel haug av corporate bonds, altså av disse obligasjonene, og vi vet av finanskrisen hvor illikvid det blir, og dette markedet er blitt mange, mange, mange ganger større enn det var før finanskrisen, og det vil ikke være til stede. Altså sjansene for at du skal finne kjøpere, altså dette er et marked som under finanskrisen så fikk du ikke, altså kunne du ikke komme ut av $100,000 i obligasjoner, og da hjelper ikke når du har en portefølje på milliarder. Så jeg var veldig forbauset. Kanskje han var feilsitert, og i tilfelle jeg vil gjette han var det. Ja, la oss håpe det. Men kan jeg få dra til noe mens på akkurat dette med ETF-er og altså obligasjons-ETF-er? Det er at Goldman Sachs har faktisk gjort en innsats her, og de har gjort markedet for det første mer elektronisk. Det vil man ikke gjøre i Norge, fordi meglerne tjener mer på å knytte kjøpere og selgere hjemme hos seg selv, fremfor at dette går i et transparent marked. Men i hvert fall, Goldman Sachs har gjort en innsats for å at man skal kunne gjøre swap-dealer i det markedet. Og vi vet at bankene selv er ikke villige til å være marketmakere lenger i dette, men de har fått noen av de store institusjonene til å stille opp. Og det ble gjort en enkel swap trade i forrige uke på $500 millioner, og det er virkelig stort i corporate bond-markedet, som da tok for seg, som var en hel indeks, altså man replikerte indeksen, og gjorde det som en index trade, altså som en sånn basket trade, sånn som man gjorde tidligere, eller gjør fortsatt for øvrige aksjer, altså indeksarbitrasje. Og kjøperen her var Allied Bernstein, som er en kjempestor forvalter. Og som de sier, hvorfor stiller de opp? Jo, de stiller opp fordi de får får en merverdi ved å gjøre det. Med andre ord, hvis indeksen er 100 da, i øyeblikket, så er ikke de villige til å kjøpe på 100, la oss si at de er villige til å kjøpe på 98,5 eller 98 eller noe sånt nå, for $500 millioner. Så nå har man da fått noen av disse store til å
Så nå bare håper at de store ikke må ut, men noen av de store til å stille opp og gjort det markedet i hvert fall noe mer likvid. Det gjelder ikke da det norske high yield markedet, fordi der er ikke noe tilsvarende indeks eller risktagere i det hele tatt. Eller interesse. Ja, det vet, ja, ikke sant? Altså, det er ingen som bryr seg om annenhåndsmarkedet når det faller, ikke sant? Altså, meglerne tjener på utstedelse av disse, og arrangerer utstedelse av disse obligasjonene. De tjener veldig lite på annenhåndsmarkedet. Jeg synes det var interessant det han sa om fra Alliance Bernstein. We're using the ETF ecosystem to move blocks of risk around. Det var ganske bra. Ja. Det er ganske bra. Du får skikkelig utility av børsnoteringen. Ja, ja. Det er lett å gjøre det. Ja. Og det her er jo ganske et normalt et telefonmarked. Det er jo selvfølgelig ja, men nå, er jo det, men altså. Ja, men nå har man gjort det mye mer elektronisk altså, og det har blant Goldman og en rekke andre store investeringsmarkeder jobbet for. We're not playing the role of banks, but we're also liquidity providers in a dislocated market. We get better execution and generate alpha. Nettopp. Generate alpha, ikke sant? Med andre ord, de er villige til å stille likviditet, altså de er villige til å stille likviditet, men til en pris, ikke sant? Mm. Til en rabatt. Og det er fornuftig for dem, ikke sant? De skal være long dette, de skal ha rentepapirer, så de er villige til å gjøre det, men de gjør det til en rabatt. Men det er klart at hvis du skal ut med $500 million og forsøker å hitte hver eneste underliggende obligasjon, så sliter du virkelig. Men hvis du kan få gjort det som en block trade, hvor en sier, vet du hva, ok, markedet handler 100, 98,5 for 300, de andre tar jeg på 98, ja, da er det kanskje en god deal. Da er du ute, altså. Det her er litt sånn det som man har loved med blockchain, at det skal bli så lett. Kanskje ETF er minst like bra. Børsnoteringer har noe for seg. Ja. Jeg kunne ta turen over i blockchain også, mens jeg, while we're on the roll, men jeg vet ikke om det passer inn i programmet. Jeg tenker på den fra med Yale. Ja, altså det har jo skjedd en del i kryptomarkedet. Altså for det første har volatiliteten kommet kraftig ned, i hvert fall når det gjelder bitcoin. Hva de startet det? Det var vel et spesifikt øyeblikk. Hvor volatiliteten kom ned? Når det var mulig å shorte. Nei, da gikk jo volatiliteten opp, fordi det første som skjedde var jo at det dundret til nedsiden, ikke sant? Så det økte jo volatiliteten akkurat da. Det var jo i februar, ikke sant? Men den absolutte volatiliteten må jo ha vært høyere før. Nei, ikke sant? Hvis du har, det vet jeg ikke. Jeg tipper at umiddelbare volatiliteten i de nærmeste, altså frem til bunnen i februar, det er først etter det, det kommer an på hvor lang periode du måler volatiliteten over. Husk på volatiliteten hvis noe går gradvis oppover. Nå har det gått gradvis oppover i en stor hastighet, men allikevel, Hvis hastigheten er noenlunde konstant, så faller volatiliteten. Hvis du ser på chartet, på ettårschartet på bitcoin, ser det ikke ut som oppsiden kommer fortere enn nedsiden kommer. Jo, den gjør nok det, men du kan si det er mye mer turbulent enn den nedsiden. Så, okay. Så du kan si at hvis hastigheten er konstant, så går volatiliteten til null. Bare så det er sagt. Men fra mai så har det volatiliteten vært lav. Ja, har i hvert fall lavere, ikke sant? Og mye lavere. Og det vi ser er jo at en rekke hedgefond har kommet inn, men så har også en rekke interessante investorer kommet inn. Og den ene tror jeg vi har snakket om tidligere, det er Steve Cohen, altså SEC Capital tidligere. Nå Point72, og det husker ikke i farten hva... Er det Oceanwood det heter? Nei, jeg husker ikke hva det siste fondet hans heter. Men han har gått inn i Autonomous, som drives av Arianna Simpson, som jeg mener har satt ikke under styr i Google eller noe sånt, men i hvert fall en veldig smart dame. Og så har du Yale nå, altså David Svensson, konservative Yale, altså som har da slått alle andre, altså Yale-porteføljen har jo slått de fleste fond og andre investorer over tid, og de har gått inn i Paradigm, og Paradigm er da et hedgefond som på nå $400 million, som investerer i blockchain. Backa av Andreessen Horowitz. Hva sier du? Backa av Andreessen Horowitz, tror jeg. Ja, mulig det. Mulig at de også er med. Smarte folk. Ja. Men alle disse her, altså så nå har du tre som er i blockchain. Du har da Autonomous med Arianna Simpson. Du har Pantera med Dan Moorhead, som kom fra Tiger Management i sin tid. Med Julian Robertson og den gjengen der. For øvrig er det en fra Pantera som er i Paradigm, altså er en av de tre stifterne av Paradigm som Yale har gått inn i. Så det er mye som skjer der, men det som enda mer interessant, det er jo at både shippingindustrien og råvarer og råvarerindustrien har begynt å bruke blockchain.
Og det siste nå er, var det dealer, nå hadde man funnet ut ved å bruke, og nå er det fysisk råvarehandel vi snakker om, Gunvor, altså tradingselskapet Gunvor, Shell, Citicorp, hvilke andre, ABN Amro er med på denne, er med her, og de regner at de har fått redusert papirarbeid, altså papirene som trengs, til en femtedel av hva det var ved å bruke blockchain. AP Møller har brukt det i forbindelse med shipping, så mye skjer faktisk i den sfæren. Det er bare at du hører ikke om det fordi volatiliteten er lav i bitcoin, og det er ingen som på en måte bryr seg. Men det interessante er at vi har skrelt ut alle gærningene, i hvert fall mange av dem. Jeg er fortsatt med, men også har man fått inn en del av de virkelig seriøse investorene her. Og så er det også artig å se, du ser navn som du kjenner igjen, det er ikke lenger de her vanvittige, altså de vanvittige left-field, Sequoia-folk, Andreessen Horowitz, du har ex-Google. Obligasjonsutstedelser har vært gjort hvor man har brukt blockchain, så det er en del som, det er altså ting som skjer innenfor den, om du vil, kryptosfæren. Men det er business, det er ikke pur spekulasjon. Nei, det er business. Maskert som teknologi liksom. Nei, som altså, det var i fjor. Nei, ja, helt riktig, og begynnelsen av året. Nei, det er helt riktig. Så, folk snakker om at det var så fantastisk, men de ville jo bare at de skulle bli rik. Det var, ja, altså, så det er kommet noe, altså det, noe er, godt er det kommet ut av dette her. Når altså, investorer som er kjent for å bruke mye tid til å tankevirksomhet før de gjør noe, ta type Yale, går inn, så har jo det klart fått oppmerksomhet. Hvorfor er det så dyrt å gå på Yale når Yale har 30 milliarder? Jeg vet ikke. Hva er det du betaler for det? Altså, jeg vet ikke. Fordi de kan ta de prisene, antar jeg. Det var en diskusjon, heftig diskusjon, rundt et sånn, mer sånn tema som man ofte bruker å finne i sånne magasiner, sånn, dine penger og sånn, i Facebook-gruppa. Så det, om han som hadde lurte på om han skulle betale lån på leiligheter, som var relativt nedbetalt, eller om han... Det var også da før den siste nedturen, men eller om han skulle kjøpe i bred aksjefond, altså indeksfond. Jeg så den. Jeg hadde lyst til å kommentere det der og da, men jeg tenkte at det der er noe vi kan heller ta generelt, for eksempel. Det er et godt spørsmål. Og egentlig var fordi det svaret var, det var helt klart at man måtte, at man ikke skulle nedbetale, men i stedet kjøpe aksjefond, fordi da ville det ta seg av... det vil liksom dekke alle kostnader. Og det, men det vi må huske på, altså, når du fremsetter det, altså det utsagnet forutsetter at det finnes risikofri arbitrasje i finansmarkedet. Altså vedkommende som svarer der, jeg er ikke sikker på om vedkommende som svarte dette reflekterer over at han da har funnet den hellige gral. Hvis dette er riktig det han sier, fordi det var ikke tvil om at man skulle gjøre dette. Og da har man faktisk funnet den hellige gral. Med andre ord, at du kan låne billig og plassere i aksjer, og egentlig uten risiko. Og da har du funnet den hellige gral, da har du funnet det som alle arbitrasjører leter etter i finansmarkedene, nemlig det er bare å låne penger, putte i aksjer, det er ingen problem. Men er det riktig? Det er jo ikke det. Altså, folk ser det over tid. Altså, det forutsetter så mange ting. Det forutsetter blant annet at du har likviditet, at du tåler svingningene. Det forutsetter en hel haug av ting. Og det forutsetter også at antageligvis at du bor i Norge, eller i hvert fall et av de landene som ikke har hatt kraftige nedganger over mange, mange år. Altså, jeg skrev om dette her også, så jeg på en måte, altså hvis du skal hevde noe sånt, så må det være robust. Og jeg tror ikke at det der er robust. Se bare på Japan, ikke sant? Det er 29 år med nedgang. Altså, hvor lenge vil du tåle det? Hvor mye vil du tåle å være i minus? Og så, hva gjør du når du skal, hvis du må realisere boligen i mellomtiden? Hva skjer hvis boligen begynner å falle i verdi? Så alle disse tingene må man ta hensyn til, og for at du kan si at dette er faktisk en tautologisk sannhet, altså en uangripelig sannhet,
så har du, altså hvis dette er en uangriplig sannhet, så har du, så har vedkommende akkurat funnet den hellige gral, den kan, vi alle leter etter. Hva du refererer til nå? Det er jo mange svar på det. Ja, jeg har ikke sett, jeg har bare så ett av dem, så... Det han sier er at å nedbetale lånet er risikofritt, men avkastning vil være lik renta, altså rundt 2%. Inflasjonen spiser lånet ditt uansett, og du trekker vel en del av rentene på skatten. I aksjemarkedet, det her er jo forutsetninger som er helt vanvittige, i aksjemarkedet er gjennomsnittlig avkastning 10% i året. Ikke tenk så mye på å time markedet, og at det er dyrt akkurat nå, og så videre. Bare kjøp rent og trutt og tenk langsiktig. Mhm. Så hvis du forutsetter at aksjemarkedet har 10% avkastning, ja, på grunn av vi har vært gjennom den mest, mest utrolige perioden noensinne med statssubsidiert avkastning. Ja, men la meg da det japanske aksjemarkedet toppet ut i slutten av 1989, tror jeg det var 30. desember, så hadde avkastningen de siste 10 årene, den annualiserte avkastningen de siste 10 årene, vært på 19,75%. Tro meg, japanerne trodde da de var det utvalgte folk. Og jeg er temmelig sikker på at ingen så for seg at noe kunne gå galt i, japansk økonomi når du hadde hatt en så fantastisk avkastning. Og det ville være så lett å komme med den samme anbefalingen som det blir gitt på, i Facebook-gruppen på det tidspunktet, fordi du kunne si bare få halvparten, ja, du kan få en fjerdedel, og du ville... Og du har betalt rentene dine. Så dette kan umulig være et problem. Men faktum er at i de påfølgende 29 år så har du hatt en annualisert avkastning som er negativ i det japanske aksjemarkedet. Jeg må bare også påpeke at det var mye mer differensierte svar da. Du leste ett svar, men... Men jeg vil... Og det er litt interessant, fordi at det er ganske mange som ikke er så positive. Nei, og det er bra, men jeg... Altså, du kan si at det er på en måte litt... Altså, det som pirret meg i dette her, det er at... Hvis den påstanden stemmer, så har du funnet den hellige gral. Mm. Altså hvis den virkelig gjelder, så er det ikke noe problem. Lån, kjøp bolig, ikke sant? Altså, jeg vil jo si at lån, at penger, kjøp aksjer. Ofte oversett som en tredje alternativ. Bare være likvid. Ja, det er det. Men du kan si at det hadde funnet seg en sånn arbitrasje, så hadde vi ingen av oss tenkt å gjøre noe mer. Nei. Vi kunne gått til banken, lån til, la oss si, 2,5%. Netto fått 7,5% i året. Hvorfor skal vi jobbe da? Trenger ikke det, det er bare å låne nok. For hvis dette er så sikkert, så får du lånt så mye du gidder. Ja, det er ganske mange folk som blir generklært i aviser som basically har gjort det. Bare lån så mye du klarer. Ja. Det er gammel suksess. Og det er sikkert mange av dem som bråsolgte i forrige uke. Men altså, jeg vil bare at folk skal altså, jeg har ikke svaret. Men jeg har ikke svar på hvordan dette vil være i neste 10 år. Jeg har ikke svar på hvordan det vil være i neste 5 år engang. Eller 3 år for den saks skyld. Men bare... Så jeg vil bare at folk skal tenke igjennom resonemanget. Er det trolig at du har funnet den... Er liksom du har funnet den i hellig grad? Er det virkelig så enkelt? For i så fall så er det bare å låne til pipa og plassere i aksjer og ta beina på bordet og inkassere 7,5% i året, og da, hvis det er over nok, stort nok beløp, så har du det greit. Mm. Da behøver du ikke å tenke på noe annet. Du kan jobbe hvis du synes det er interessant, selvfølgelig, og det er ingenting i veien for det, men det er bare å sette seg tilbake og kose seg. Og kan det være så enkelt? Er det virkelig så enkelt? Still deg det spørsmålet. Og så, igjen, hvis det er robust, så skal dette gjelde overalt. Og det vet vi. Det vet vi i hvert fall at det ikke har vært. Pregnant silence. Bare la det henge litt. Jeg husker at det ble drukket en del alkohol. Hva var det? Pareto. Severstal, eller hva da? Oh, ja. Jeg vet du hadde noe du ville si om det. Jeg vet ikke. Her står det... Lyst til å lese mer, bestill abonnement her. Så langt kom jeg i den artikken. Jeg har ikke DM Plus eller hva det er for noe. Ok, ja, nei, du kan si hvorfor det var. Er fordi det har vært såpass mange som har spurt, hvorfor tar man meglerne? Hvorfor driver Økokrim og tiltaler meglerne? Hvorfor har man ikke tiltalt Pareto? For det er vel Pareto som er arbeidsgiver her. Det er vel de som får pengene. Mm. Og svaret på det er at hvis du skal straffeforfølge noen i Norge, så må du straffeforfølge personer.
Det er ikke som i USA eller i England, hvor du faktisk kan gå etter bedrifter på samme måte. Det er noe du kan gjøre hvis du får dom på personer. Da kan du kanskje gjøre det. Da kan du muligens gjøre det. Men hvis du skal straffeforfølge noen, så må du ha personer. Det er årsaken til at det er... Fordi jeg har hørt mange, altså mange har henvendt seg, vært opprørt, hvorfor går man ikke på meglerforetak? Det er de som tjener pengene, hvorfor tar man de der stakkarene som jobber der, som sikkert er ordentlig til personer, men har fått beskjed om hvordan de skal, hva de skal gjøre? Og det er svar på det. Altså, hvis man skal straffeforfølge, det som kunne ha vært gjort, det ville jo vært at finanstilsynet, men husk på, dette skjedde jo nå, hvor lenge er det siden da? Det er 7 år siden, eller noe... Eller i hvert fall det er lenge siden. Jeg vet ikke om restauranten Le Canard finnes lenger en gang. Nei, det er jeg ikke sikker på. Men så kan man spørre seg at mens finanstilsynet, det er en litt annen greie. Fordi de kan ta hele bedriften, men de trenger ikke lov og dom eller noe som helst. De kan bare gjøre det hvis de mener at dette var grovt eller noe sånt. Men da måtte de vært klar over at dette skjedde. Og det er litt interessant. Fordi en av vittnene, en av de såkalt, altså som da ikke blir såkalt, men han blir faktisk fornærmet i saken, en av de som har da tapt millioner på dette her, altså en av de opprinnelige investorene, i, var det Crew det var dette her? Tror du? Et eller annet sånt. Crew, den Crew-saken? Nei, hva var det, hvilket selskap gjaldt dette her? Har ikke det en pluss? Nei, ok, springer alle. Men i hvert fall en av de som satt i aksjen da, han gikk til Finanstilsynet. Han gikk nemlig til Finanstilsynet, og de kunne ha reagert. Men de fant ingenting de å reagere på. Så, og han var jo dum fordi han gikk til Finanstilsynet. Hadde han gått til pressen, så hadde antageligvis Finanstilsynet gjort noe med det. Men fordi han gikk direkte, så ble det ikke gjort noe med. Og så er det en annen morsomhet. Eller en annen ting som er interessant i den saken. Og det er, altså, dette, jeg vet ikke om dette her er en sak for... for påtalemyndighetene, eller om det er andre som bør inn, altså om myndigheten når det gjelder forurensning bør inn her. Hva heter de som steller med det ja, i myndighetene? Altså fordi det som er litt påfallende her er at at du har disse som har vært med på det fra, altså de vittnene som har vært, altså de vittnene som har vært fra Pareto, der har de hatt store problemer med å huske ting. Jeg har vært i Pareto-rettssaker før. Oh, ja, det er ofte veldig vanskelig å huske ting. Ja, og da tenker jeg liksom at her burde vel, hva heter det, altså miljømyndigheten inn, for det, mye kan tyde på at det er, altså... Miljøgift, eller? Ja, man har jo tidligere sett på sånn asbestsanering, men her bør du begynne å se til kvikksølvforekomster, altså i den der bygningen de er i. Ja, der kan det godt hende at det er noe sånt, for det er påfallende grad av amnesia hos vittnene der, synes jeg, som har jobbet i selskapet. Så miljømyndighetene må antageligvis på banen, eller i hvert fall burde komme på banen. Jeg tror det finnes ingenting som er mer tilfredsstillende enn å høre en person si jeg husker ikke, jeg vet ikke, jeg husker ikke, og så får du høre opptaket på telefonen som han ikke vet blir tatt, for det var i nytt møterom. Oh my god, det er tilfredsstillende å høre på. Ja, det er mulig. Der du får høre innsidehandel ja. På tydeligst mulig språk med en annen sak da. Men det var akkurat samme. Ja, men altså, jeg har ikke fulgt denne i retten eller noe, men jeg har bare sett den omtalt. Men jeg synes det var på en måte... Men det er en god forklaring. Ja, jeg synes at det var en veldig grei forklaring. Altså nettopp dette her, at du må, at det er enkeltpersoner. Og så i neste omgang kan man eventuelt... gå på selskapet, men den kan, der har vist høyesterett avsatt noen dommer som det skal faktisk litt mye til. Det var ikke det du sa, han Mitt Romney, som sa corporations are people, buddy. Mens i USA, altså se nå, Credit Suisse fikk 10 millioner dollar nå nettopp i bot for å ha tatt retail-ordrene sine, altså folk som kundene, og sourcet til en algoritme som da rippet dem off. Men det kan en, altså det kan en navngi norske meglere som gjør noe lignende tilsvarende, som selger flowen sin.
Og jeg vet ikke om de informerer kundene om det. Ja, men altså, det er ikke nødvendigvis galt å selge flow. Det er altså, ikke noe galt, men det gjør ikke så mye å miste. Nei, men du kan si at ja, men, fordi om du selger flow, så altså, noen ganger selger man flow til folk som utfører bedre, marketmakere som gjør en bedre innsats, og som er villige, og som trenger flow. Så det er ikke tendensiøst å selge flow altså, i seg selv. Men hvis du vet at du selger det til noen som ripper, altså, og det... Altså, de fikk 10 millioner dollar i bot fordi det var påvist at Credit Suisse visste at, de måtte, at disse her betalte mer. Hvorfor kjøper du flow hvis du ikke skal bruke det til noe? Jo, for hvis du er market maker, så trenger du flow. Ja, okay. Ja absolutt. Så flow er verdt noe for en market maker. Men altså, det blir, altså, du kan kalle deg market maker, men du kan være predator likevel. Altså, det du blir kan som være, å si at du kan være, men, altså, men hedging er trading i banker, liksom. De kaller det hedging, og så har de en svær propdesk in disguise. Det er litt det samme. Ja, det kan være. Altså, det er jo ingen som er en sånn god hjerte av marketmaker lenger. Nei, men du kan si at det verste som er, hvis du er marketmaker, er å ikke ha tilgang til flow, altså enten fra nok børsflow eller hva det måtte være. Flow gjør at du kan stille skarpere priser, fordi akkurat som det var før i tiden i USA, hvor du hadde spesialisten, du vet hvor ordre ligger, så du vet hvor mye risk du tar. Du vet at, ok, hvis jeg får for mye her, så kan jeg legge av mot den der. Hvis markedet faller, så har jeg gode, store ordre på det nivået, som kan hjelpe meg å avlaste risiko. Fordi det ligger limit ordre der. Er London Metal Exchange fortsatt open outcry? Eller har de sluttet med det nylig? Nei, jeg mener at ringen fortsatt gjelder. Ja. Jeg mener det. Ikke det er sånn som 80% av på å si, prissettinga. Altså litt, altså du har spesialister på Nyse også fortsatt. Og du har jo, men jeg vet ikke hvordan stor rolle de spiller annet enn å være statister. Nei, nå tror jeg det er Superdot og sånt noe som gjelder. Altså, men London Metal Exchange har vel en litt mer... tradisjonelle rolle. Ja, men du har ikke spesialistfunksjon. Du har ikke, altså det sitter jo, du sitter i ringen der, og jeg har stått der inne selv. Altså, men er det ikke ekte kjøpere og selgere? Jo, jo. Altså, men det er representert ved meglerhus, ja. Ja, det er kun, ja. Men det er real volume på en måte. Altså, ja, det er det. Sånn at det markedet er jo mye mer gammeldags, altså metallmarkedet. Er vel mer lengre tilbake. Sikkert med vilje også. Jeg kan tenke meg at de... Ja, men alt går elektronisk, ikke sant? Alt går mer eller mindre elektronisk. Men jeg hørte ikke hold at de satt noe sånn som 80% av ja, priser. Men, jo, og det kan godt være at man gjør. Men ta for eksempel kobber som handler i 24 timer, ikke sant? Det er greit at du har LME-handel, men det handles jo i New York kobber også, ikke sant? Så det er ikke bare London som handler kobber nå. Aluminium handles andre steder. Olje handles mange steder. Så. Nå er vi over en time her. Skal vi kjøre litt sånn sånn kjapp gjennomgang av de siste 10 temaene våre? Ja, det kan vi godt. Jeg har, ja. AIEQ har spreaden, altså outperformancen i forhold til SPI, som heter en, altså da har du kunstig intelligens ETF-en. Ja, SPI er S&P 500-indeksen, ja, og AIEQ er da et fond som bruker kunstig intelligens, artificial intelligence, til å forsøke å slå den. Ja, den bruker den der IBM Watson, ja, tror jeg. Og det har gjort bra. Bedre. Og det er interessant, fordi folk dømte den, blant annet en kjent... leder for et fond for forvaltningsforetak i Norge. Alle flirte når de snakket om det, husker du? Ja, dømte den nord og ned etter at de hadde holdt på i under en måned og sa at dette var tydeligvis ikke fremtiden. Og det var faktisk sagt på bunnen, og siden det tidspunktet så har den AIEQ, altså dette fondet, gjort det bedre. Men så men jeg tror også det har gjort det bedre enn det fondet som ble snakket om, som ble pitchet på konferansen. Ja, det er godt mulig. Det er godt mulig. Men så senere så jeg at forklaringen var fra mange, fordi mange følte jo... Altså nå er jo AIEQ, den er på 100 millioner dollar, mens S&P 500 ETF-en, om man vil, er kjempesvær. Det er vel den verdens største. 200-300 milliarder, tror jeg. Ja, virkelig stor. Men i hvert fall så var det noen som hevdet at hvis du ser på Russell 2000, det er fordi den inneholder alle disse småselskapene, at den gjør det bedre. Og det var lenge en påstand. Og hvis du så på Russell 2000 i forhold til AIEQ-bevegelse, så var de veldig like. Men så fikk du da forrige uke, ikke sant, hvor ting klapper sammen, og da ser du Russell faller som en stein,
AIEQ fortsetter å outperforme både S&P og Russell. Så forskjellen er vel nå, hva er den, er det 3% til, ja, 3%? Jeg har tallet foran meg, bare gjett. Ja, jeg tipper sånn 3% til S&P 500 og nær 5% til Russell, er det det? 2,7 på SPI og 6% for Ok, AIEQ. I hvert fall i nærheten. Men det som var interessant var at de gikk helt i takt midt i det fallet. Da gikk det til null, den spreaden, mer eller mindre. Ja, men vet du hva? Det tror jeg er litt forsinkelser. Altså, jeg så som du så det pulset ut og inn noe så voldsomt. Så jeg er ikke sikker på om det er riktig. Jeg tror det er... Altså, hvis du tar 5-dagers chartet da. Ja, det er mulig. Så performer de helt identisk. Ok. Hvis du tar 1-måneders chartet, så er de... da er IQ helt greit, men som en gang tar year to date, så ser du... Men poenget mitt er at hvis du skal liksom drive, altså, det er to måter diversifisere på som vi har snakket om, eller gjøre alternative investeringer. Det er to måter. Enten får du en helt unik ny inntektsstrøm som ikke kommer fra aksjer eller obligasjoner, fordi du skal prøve å diversifisere deg bort fra aksjer og eller obligasjoner. Eller du kan finne noe som er bedre enn det du har, ikke sant? Og foreløpig, selv om vi har kort historikk på den, hvor mye historikk har vi nå? Vi har et år, ja. Er vel omtrent et år? Skal vi se hva... Så må man i hvert fall si at AIEQ har klart å levere, synes jeg da, så langt. Oi, det er faktisk... Det er over et år. Et år om to dager, ah, litt som. Ok. Så det, vi har akkurat et år. Er det mye data? Jeg synes ikke det er sånn fantastisk mye data. Nei, det er ikke fantastisk mye data, men det begynner å bli data, ikke sant? Det begynner jo... Man kan si noe intelligent om det, da. Ja, det begynner i hvert fall å bli 250 observasjoner på close basis, og så kan du selvfølgelig, hvis du har tilgang til det, se på det på mye mer høyfrekvent, og da blir det i hvert fall signifikant hvis du har et års data, hvis du går liksom på intradagtikk, det gjør det, men jeg er ikke sikker på hvor relevant det er akkurat i denne sammenhengen. Men det er jo artig, fordi vi snakket om det fra starten, og når det begynte å snu. Det var første gang vi tok det opp etter den konferansen for nesten et år siden. Ja. At det her, det viste seg å kanskje begynne å bli noe interessant. Og det har jo holdt seg bra. Altså jeg må jo si at det var på en måte den påstanden på den konferansen som vekket meg til å begynne å se på den. Latteren i salen var veldig påfallende. Det var egentlig det, og det er liksom det er som du sa i sted, at jeg har en kontrær natur, og det var egentlig den som ble, den ble kraftig pirret ved det, og så begynte jeg å se på det. VIX. Ja. 22. Fantastisk å eie volatilitet i denne perioden, ikke sant? Og det kan man jo forvente seg. Vi har jo gang på gang på gang på gang på gang snakket om at volatilitet var billig og for billig. Og vi har også i siste episoden før så snakket vi om at på grunn av markedsstrukturen, altså dette at markedet er nok mindre likvid enn du tror, i og med at største delen av prisene du ser er roboter som stiller, og de kan fort bli borte, så er salgsopsjoner med innløsningskurs lavere enn dagens kurs egentlig for billige. Og i forrige uke, både var det torsdag og fredag, eller var det bare torsdag, det er jeg ikke sikker på, da var det rekordomsetning i opsjoner, aldri tidligere sett. Så stor omsetning da, og det er selvfølgelig når det har blitt dyrt, eller i hvert fall blitt mye dyrere, da skulle alle plutselig kjøpe forsikring da halve bygningen sto i brand. Det er ikke da du kjøper billig brandforsikring, sorry. Hva var det som skjedde i februar? Var det det der lille nedturen vi hadde? Det var da den spiket til 30. Ja, det var da første selloffen, var det ikke? Jo, det var da XIV imploderte, altså det fondet som imploderte. Og det du kan se nå var, altså rett før det smalt nå, altså rett før vi gikk ned nå, så hadde vi den høyeste short-andelen, altså spekulanter var short, altså volymen av det var det største som har vært siden februar, altså siden rett før det smalt i februar. Så det var rekordstore shorter i volatilitet rett før det smalt, så det gjorde vondt. Så her kommer det til å være noen fondsresultater som gjenspeiler det. Ikke norske, antar jeg. Det må i tilfelle være spesialfond, men jeg tror ikke det er norske spesialfond driver og short. Jo, det er ett.
Det skal bli spennende å se. Det er delvis norsk, delvis engelsk. Så det var short of all? Ja, hvis du ser på resultatene. Nå, eller gjorde det? Ja, hvis du ser på resultatene deres etter februar, og så hva som har skjedd etterpå. Ja, så det blir litt spennende å se hvordan de klarte seg. Men nå får vi se hvordan det går i denne måneden her. Ja, spørs om det blir noen avisartikler da. Jeg så en artig ting på Twitter rett før vi startet nå. Bare var inne og sjekket. Det var en som sier Larry Kudlow, han TV-mannen som nå er blitt en eller annen sånn en eller annen offisiell talsmann for finanspolitikk for Donald Trump, som så drev og prøvde å snakke opp aksja midt oppi fallet. Sier han Larry Kudlow going on TV couldn't stop the market from selling off, but you know who did. Og så er det bottom-ticken, så kommer det JP Morgan's Kolanovic. Ja, Marco Kolanovic. Majority of systematic selling is done. Og det var snupunktet. Og det er det er interessant observasjon, for det er virkelig der makten ligger, altså. Algofolket til de store bankene, der vet nøyaktig hva som skjer. Ja, de ser jo, ikke sant? De bruker jo JP Morgan, særlig JP Morgan er den antageligvis den mest, altså av bankene, er jeg uten tvil den mest avanserte på teknologi. Det som ikke har funket så bra, som vi har snakket om tidligere, er Goldman sin hedgefond VIP-opplegg. Nei, for den har vært kraft. ETF-en. Ja, den har fulgt av det som hedgefond har gjort, og det har jo vært Facebook og Google og alle disse aksjene i den, blant annet Netflix, så den har antageligvis ikke gjort det så godt. Jeg har ikke sett på den. To års opptur vi skal bort, så basically siden start. To års opptur? Ja. Ja, det er voldsomt. Nei, virkelig? Basically tilbake til 100 der det startet. Wow. Så. En annen ting som har skjedd er for øvrig at USA har tiltalt noen for spoofing igjen. Og det er litt interessant. Spoofing er når du legger inn ordre med den hensikt å manipulere markedet. Og sist, altså den eneste som er blitt tatt for det og dømt for det, er da han Navinder Singh Sarao etter flash crash i 2010. Det var han som bodde på gutterommet hjemme hos foreldrene sine under innflyvingen til Heathrow flyplass, og som satt der og hacka med. Han er den eneste i verden som har blitt liksom tatt for det. Og han er omtrent dømt til livsvar i fengsel, stakkaren. Men, and guess what? Det var tre stykker som de nå har tiltalt. Altså, de mener at de har begått $60 million fraud ved å spoofe i råvaremarkedet. To av dem var indre. USA har noe imot indre, altså, helt klart. Tredje var kineser. Kineser, ja. Mao. Ja. Ja. Tredje var kineser og to, ikke sant? Og så hvis du er inder, så bør du antageligvis ikke drive med spoofing. Det er, da har du litt dårlige odds. Men det er jo sånn high frequency firma. Tower. Så de går etter Tower. Tower er ganske kjent, ikke det? Jeg har hørt det. Jo. Tower er en av de store algo. Hvorfor går de etter enkelpersoner? Det er jo helt vanvittig. Ja, i dette tilfellet er det litt. Nei, jeg tror faktisk Tower betaler også en bot her. I dette tilfellet. Men altså, når de går etter enkeltpersoner, så det er mulig at Tower har en desk hvor som mange av disse har, hvor du leier deg plass. Du leier deg plass på desken, og så er du er ikke Tower-ansatt, men Tower trenger å overvåke deg. De må jo overvåke alle sine tradere, og det er veldig vanlig ute at det finnes slike desker, hvor du kan leie deg plass, og så betaler du en viss avgift på handler til foretaket. Og noen ganger får du kapitalstilt også. Det er påfallende at de går etter enkeltpersoner med tanke på hvor mye. Altså, man kaller det spoofing og ping. Altså, jeg vet ikke om spoofing og pinging er det samme per definisjon. Nei, for pinging, det er, pinging er når du sender, altså da det er reelt volum. Ja, men du sender minimum tick, ikke sant? Altså, la oss si at det ligger 100 kontrakter på selgekurs, og så skyter du inn, så kjøper du en for å se om de andre 99 blir trukket. Hvis de andre 99 blir trukket, så er det en algo. Hvis den blir stående, så er det en reell ordre. Ja. Så det er det man gjør. Så de legger bare sånne store ballonger inn liksom i ordreboka? Ja, plutselig en sånn voldsom stor som kommer inn og som skremmer da folk vekk, og som får liksom hele ordreboken. Altså, det er når du har forstått dynamikken i ordreboken. Altså, egentlig så er det litt det som den gamle daytrade-strategien, ja, i Norge. Si, ja, nettopp de der, hva heter det for noe, en robothandel, eller hva, jeg husker ikke hva den saken ble hetende.
Timber Hill-saken. Ja, men, ja, den Timber Hill-saken. Men ble den kalt robotsaken, eller hva? Liksom, hvor man lurte, såkalt lurte roboten. Og det er klart at du manipulerer markedet. Det er ingen tvil om at du manipulerer markedet, men, og heller ikke at de gutta gjorde det. Men, altså mitt argument i det der var at hvis vi tillater maskiner å gjøre det, så må vi også tillate mennesker å gjøre det. Derfor så mente jeg jo at de burde frifinnes. Hvis du sier at ingen kan gjøre det, da må du ta altså de som står bak maskinen også, det er på en måte helt fair. Men du avleser at hvis du gjør sånn, så forandrer markedet seg sånn, og så bare, altså, og dette gjøres ved statistisk analyse, altså mye, mye mer komplisert nå enn det var da denne robotsaken var her i Norge. Men og det de har gjort er faktisk å gjøre det. Altså de skyter inn en ordre som får markedet til å forandre seg, og så tjener de penger på det. Kortsiktig. Saudi-aksjer, ikke det at det er noe spesielt stort marked egentlig, men Saudi-aksjemarkedet er 10% på to dager. Ja. Det mest interessante der sånn er jo at Saudi har jo da tidligere, altså i over et år, vel over et år, er vel halvannet år nå, eller er det snart to, laget livet veldig surt for Qatar, angivelig som følge av en Twitter-melding var det som ikke hadde blitt sendt fra Qatar likevel. Men det fikk jo da... Var det virkelig det som trigget da? Ja. Jeg trodde det var masse sånn terrormistanke. Nei. Og så begynte man å bruke Qatars forhold til Iran og mange andre ting, men i hvert fall da hadde man sagt A, så da fikk man Emiratene med på Saudis side og gjorde virkelig livet surt for Qatar når det gjaldt økonomi og handel. Og det har jo ikke bedret seg, fordi det er fortsatt disse frontene, og Saudi har til og med sagt at de skal lage en elv på grensen mellom Saudi og Qatar og så videre. Men bunnlinjen her er at er jo at før denne hendelsen som sendte da Saudi-aksjene ned, så har Qatar børsen gjort det, til tross for alle disse vanskelighetene som er blitt stilt foran dem, så har Qatar-børsen utviklet seg bedre enn Saudi-børsen i år. Og det hjalp selvfølgelig ikke at de fikk at Saudi falt nå ytterligere 10%. Jeg kan ikke forestille meg at det er lett å investere på Saudi-børsen i utgangspunktet når du ikke kan dra til Saudi-Arabia uten noen ekstremt spesielle forutsetninger. Det går ikke an å være turist der. Det er vel det eneste landet på jorda du ikke kan være turist. Nei, du får ikke turistvisum der. Du må ha... Jeg tror du kan være turist i Somalia til og med. Det kan du. Ja, men ikke, i Saudi-Arabia. Det må vi, ja. Kanskje noe. Jo, Nord-Korea kan du være turist. Ja, det er mulig. Men det er ikke noe for, tro meg. For jeg kjenner noen som hadde et stempel i passet fra Somaliland. Og det er ikke Somalia, bare så det jeg har sagt. Men prøv å komme. Har du hørt om det? Jo, Somaliland. Men prøv å komme, og det, altså, prøv å komme inn i USA med et stempel fra Somaliland i passet ditt. Det er ikke enkelt. Fordi det er liksom sånn Somalia. Aldri hørt om det før. 3,5 millioner innbyggere i Somaliland. Ja, ja. Wow. Men, Det er en selvstendig start inne i Somalia. Ja da. Men det systemet, den er på en måte, den er ikke i konflikt med noen. Men, og du kan fly til, så ja. Ja, men det sier litt om hvor isolert Saudi-Arabia er. At det er mer eller mindre det eneste landet du ikke kan besøke uten å være basically invitert av staten. Ja, det er... Så jeg skjønner ikke, penger kan jo ikke være lett å få overført dit. Har aldri forsøkt. Aldri forsøkt. De har jo et banksystem, men det er vel sharia-lå som gjelder, så... Ja. Ikke regn med renter. Nei, ikke med renter. Er du bekymret for det som skjer? Ja, altså du kan si at jeg synes jo den geopolitiske situasjonen er til bekymring. Altså du har handelsretorikken mellom USA og Kina, og den spenner jo litt til det sikkerhetspolitiske også, i og med at Kina annekterte disse øynene utenfor Vietnam, til tross for at USA sa det skal dere ikke gjøre for noen år siden. Så det er på en måte litt det er spenning i luften der. Det hjelper ikke at Midtøsten også begynner, føler jeg. Så ja, men liksom, det blir jo som dråper i en bøtte, ikke sant? Du vet ikke når ting renner over. Det er ikke noe der ute som du kan sette fingeren på virkelig vil få sørge for liksom at noe går ordentlig gærent. Men
Du så jo at Saudi svarte jo at hvis USA gikk til noe som helst tiltak i forbindelse med denne Jamal Khashoggi-saken, så ville den bli møtt med mottiltak fra Saudi-Arabia. Jeg er ikke helt heldig det der. Men jeg tror, altså faktisk, hvis du ser et innslag på et humorprogram, som er det der som går på HBO, det med han... Hva heter han? John Oliver? Ja, John Oliver hadde det i går. Det ligger på YouTube. Jeg skal legge det i beskrivelsen. Hvis du ser... Jeg gidder ikke å lese alle de sakene her, for å være helt ærlig. Men hvis du ser det innslaget der, så får du et inntrykk av at det er no way in hell at USA kommer til å ha noen konsekvenser mot Saudi-Arabia. Det kommer ikke til å skje. Når du ser... Du kan lese hele situasjonen bare med å se. Nei, det kan nok være, men hvis du ser på den andre Donald siden... Donald Trump respekterer penger. Første nettopp, landet besøkte var Saudi-Arabia. Nettopp, og den der store arms deal, altså våpenhandelen, jeg tror ikke han er interessert i at den blir reversert. Ja. Jeg tror han kommer til å finne seg mye, men det var som Nassim Taleb sa på, her på Twitter, altså... Saudia har liksom flatbomba store deler av Yemen, and we don't give a shit. Og så er det en kar som blir drept av Saudi angivelig i et konsulat, og så er vi altså hele verdenssamfunnet, altså det bryr vi oss virkelig mye om. Men vi bryr oss ikke om på en måte hvordan Saudi har oppført seg i alle andre sammenhenger, og hvor menneskeliv har gått, og mange menneskeliv har gått tapt. Så det er et poeng det også, synes jeg, i det hele. Hvis vi skal ende on a positive note, så kan vi se... Vi har tre ting. Ja, har vi det? Ja, ja, bare fortsett. Ja, ok. Men så, hvis du, så er det at kaffeprisen har steget 22%. Så hvis du hadde... Hvis du hadde råvare som hedge i og det, jeg vet ikke om råvare generelt har vært en god hedge, jeg tror ikke det har vært en dårlig hedge heller, men så har i hvert fall kaffeprisene nå klatret 22% siden bunnen, og det har vært ganske kort tid, det er vel på omtrent en måned. Ja, og lumber, vi snakket om lumber helt på toppen, mener jeg husker. Ja, jeg har som sagt forsøkt å, jeg har forsøkt å handle lumber, og det var ufattelig illikvid. Det er kanskje mye bedre nå. Men det finnes sikkert noen ETF-er du kan bruke som proxy av de her homebuilders eller et eller annet. Mulig. Homebuilders har gjort det kjempedårlig. Okay. Homebuilders har jo kollapset omtrent i USA. Det er helt sant. Det er divergensen det. Det er mellom S&P 500 og homebuilders. Interessant. Virkelig. Jeg vet ikke hvordan det var med Toll Brothers, for det har jo liksom vært en av de homebuilderne som i hvert fall tidligere var en sånn proxy for hele sektoren. Men jeg vet at homebuilders har divergert voldsomt fra utviklingen på aksjemarkedet. Vi fikk et spørsmål til i gruppa, okay. Som er en som virker sikkert ganske bearish. Jeg må si at jeg har vært interessert i gull de siste halvåret. Sånn generelt bare på grunn av at konsensus er så utrolig. Jeg har glemt negativ. Gull. At, ikke bare negativ, det er bare helt sånn total dismissal av at det her i det hele tatt er noe. Det synes jeg er litt interessant at... Momentumet kan være i favor, eller altså, det at det er så negativt er i favor av gullet. Men uansett, så er det en som vil kjøpe gull for opp til en halv million kroner, som er relativt mye gull. Mm. Og så spør han, hvordan kjøper du fysisk gull? Fysisk? Så han har tenkt å gå hen? Gullbar. Hente bare, ja, det finnes faktisk norske foretak som selger deg gull. Men jeg tror ikke du skal forvente at den prisen du kjøper gullet til er den prisen altså, du ser på børs. For jeg tror det er et grundig påslag de gjør, ja. når du kjøper. Jeg foreslo i kommentarfeltet at kanskje han kunne dra til UBS i Zürich. Kanskje der du får best pris. De har jo et sånt gullutsalg som du kjøper over disk. Ja, altså du kan... Ja, altså er jo de som kjøper myntene ved forrige... Da sølv var i 50, så var det en jeg kjente som gikk og kjøpte sølvmynter. Og han gravde det ned i... Han gravde det ned, tuller ikke. Han var helt sikker på at ting skulle gå til helvete i verden. Og gravde det ned i Nordmarka, og dro til Brasil, hvor han er opp... Han bor i Amazonas store deler av året. Eneste problemet er visst at han nå har glemt akkurat hvor han gravde det ned. Så... Hvor hen vi i Nordmarka?
Det vet jeg ikke, men jeg vet ikke hvor det var, men det blir sånn som i det der. Men jeg er mye i Nordmarka, så hvis neste helg jeg ser folk med gravutstyr, så er det virkelig nålen i høyestakken. Ja, men det er som Blood Diamond når han graver ned den. Altså, men helt seriøst, skattemessig fordel å kjøpe mynta? Altså det jeg har sett, i hvert fall det jeg har sett, er når gull har vært tilbudt for salg i Norge. Fordi det har vært, i perioder, i hvert fall når gullprisen har fått mye omtale, så har disse annonsert. Men prisene er, altså du betaler et betydelig påslag i forhold til hva gullprisen faktisk er. Må du tåle den inn i landet? Det aner jeg ikke, men da går jeg ut fra at det er allerede, det har ikke peiling. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Alle grensene er jo stengt oppover. Hvis du kjører fra Schweiz til Norge, så kan du regne med å bli ransaket et par-tre ganger. Hvis noe du bærer veier 50 kilo i lite eske, så kanskje de lurer. Ja, jeg tror at du kan, hvis du sliter deg gjennom Gardermoen med 50 kilo i en eske som du ser som er på størrelse med en lite kakestykke, så kan det hende at du får oppmerksomhet fra, om ikke fra hundene, så i hvert fall fra de sivile og uniformerte tollerne der oppe. Jeg tror det kanskje. Du må jo plikte over 10 000 i hvert fall til å tåle. Ja, men er det 10 000, jeg husker ikke. Men i hvert fall, altså, den ene gangen jeg har kjøpt gull selv, så ble det liggende i bankvelv i New York. Ja. Det er jo største problemet med gull, er jo at du må være redd for innbrudd. Det er jo de få tingene man virkelig kan stjæle hjemme hos noen, hvis de har det. Ja. For det er jo ingenting som har verdi lenger. En TV koster 5 000 kroner, liksom. Nei, og det er jo vært litt av det som har gjort at folk har altså, gull er persepsjon av verdi. Altså, det er ganske mye gull i verden. Det er mye mer gull enn for eksempel platinum i verden. Og gull er det vi alle mener at det er verdt til enhver tid, ikke sant? I og med at du kan bruke gull industrielt, men det er ikke det handler om. Og da er jo mange som har ment at da kjøper jeg like godt kryptovaluta som jeg kjøper gull. Og jeg tror det er en del som har gjort det på den måten der. Og jeg skal ikke være den som er talsmann for at det ene er bedre enn det andre, men det er de som har gjort det fordi de synes det er mye enklere. Har det, altså, både når det gjelder levering til wallet og hele greia, du slipper å gå rundt med den der. Jeg kan ikke noe annet enn å ha den der imagen av en som går med en sånn liten kakeboks som veier en sånn konditoripakke med, som veier 50 kilo på en flyplass. Men ja, ikke sant? Det er, du kan bli frastjålt, det er helt klart. Du bør jo ha det på et sikkert sted. Bankboks er det noe som heter. Vi må nevne Tesla litt. Vi må nevne Tesla. Ok, er det noe nytt? Tesla Kila. Det har vært stille rundt i den væske, kanskje. 3 dager, og han får panikk. Det er ikke noe. Så skal han lansere en tequila. Ja, det virker som fokuset. Ja, det virker som han har fokus på rett sted. Forrige gang var det surfbrett. Og hvor er kursen nå? Nei, men det jeg kan fortelle deg, avslutningsvis, er hva den der koden, PIN-koden til Kanye West er på telefonen sin. Like I care. Han var og besøkte Donald Trump. Veldig, veldig, veldig rar seanse. Og så åpner han telefonen sin foran masse kamera, og det er 6-0-tall. Okay. Jeg synes egentlig det er litt briljant. Hva er det som er briljant med det? Det er så enkelt. Ingen som kunne tenke på det, mener du? Nei. Really? Jeg gikk på skole med en som hadde ingenting som passord. Han er lateste mannen jeg møtte i mitt liv. Og han skulle logge seg på foran alle. Så skrev han inn brukernavnet sitt på liksom, projektoren, og så trykte han bare på enter. Tenkte jeg, det er brilliant. Ja. Det var en sånn sikkerhetsnivå. Men det var noen som, i forbindelse med noe, en han fortalte, eller var vel i forbindelse med dokumentar, hvor lang tid NSA bruker på å åpne telefonen din uten å vite koden. Og jeg husker ikke om det var målbart en gang. Altså, så fort gikk det. Men kan jeg få lov å, vi snakket litt om, jeg tipset deg om en tv-serie som jeg liksom tipset alle om, noe da garantert ingen har hørt om. Det her har gått under radaren i årevis. Det finnes en episode av en tv-serie som er det beste jeg har sett, og jeg har lyst til å bruke denne kanalen til å promotere noe helt urelatert til finans. Det jeg sendte deg. Hvilken var det? Den som heter Inside Number 9. Åja, jeg har ikke kommet så langt som jeg har fått sett den. Du har sett den. Nei. Du sa du hadde sett den. Nei, jeg så det. Nei, du sa det. Du henviste til innholdet.
Nei, det er 30 minutter lang klipp. Hva sier du? Oh, ja, var det det den het? Ja, TV-serien heter Inside Number. Du må ikke si det. Men helt, Inside Number 9, sesong 2, episode 2, 12 Days of Christina. Ja, ok, jeg forstod ikke at det var en del av det, 12 Days of Christina. Det er det beste TV, ja, den så jeg. TV-øyeblikket jeg har sett. Og du virker som du sitt likte det også. Ja, altså, jeg må innrømme at jeg forstod. Ikke si noe. Ja, ok. Så men jeg vil bare bruke det her, ja, se, publikummet som er på størrelse med Ullevål stadion cirka, ja, ja. Og så promotere det her obskure tingen som jeg oppdaget, ja, med en tilfeldighet for en stund siden. Men hvis du skal se noe som er hysterisk morsomt da, så, men den er på Netflix, det er en serie som heter Better Call Saul. Og så ser du på sesong 2, episode 2, okay. Der er det et forhør, politiet som gjør et forhør som er insane morsomt. Absolutt insane morsomt. Jeg kom igjen, kommer flere forslag. Nei, altså det er ikke ofte jeg ser ting som er virkelig liksom sånn. Nei, jeg bare tenkte på, men jeg vet ikke om jeg har det. Jeg har jo så mye sitater, men jeg vet ikke om jeg har det sitatet, fordi på Netflix så går jo er en film om Edward Snowden. Og det ender med, altså, eller helt mot slutten, altså Edward Snowden som avslørte den ulovlige overvåkningen i USA. Og man drev jo overvåkning av egne borgere, og det har man ikke lov til, blant annet, og mye annet. Men da Edward Snowden, jeg vet ikke om folk husker den, hva som skjer, for dette er jo fra virkeligheten, ingen tvil. Men han dro til Hong Kong, og så fløy Guardian journalister over til Hong Kong og intervjuet han, og sånn begynte denne avlytningsskandalen. Men når de er ferdige med dette, så har jo da det blitt kjent hva som foregår, og han vet at han kommer til å bli jaktet på. Og da sier en av journalistene, eller da den journalisten snur seg til han og sier, altså, hvorfor? Altså, det er jo ingen oppside for deg å gjøre dette her. Så liksom, hvorfor han gjør dette her? Og da sier han, I don't have to worry about what happens tomorrow because I'm happy with what I've done today. Jeg synes det er bra. Snakk om å leve i nuet. Det er helt fantastisk. Jeg håper han er like lykkelig der han sitter nå i eksil i Russland. Ja, er han i Russland fortsatt? Ja, så vidt jeg vet. Snakk om å gå fra, ja, altså pest eller kolera. Jo, men altså, dette, altså da tror du virkelig på saken, for det var ingen oppside. Han ble ikke betalt for dette her. Det var ingen oppside. Han bare mente at det som skjedde var riv ruskende galt, og det har jo da historien viste at det også var, men jeg synes uansett at det var et veldig, veldig godt sitat av en som virkelig tror på det han gjør. Snakk om å ha skin in the game da, herre Fred. Da kan du snakke om å ha skin in the game. Siste spørsmål. Er du mer bekymret for Saudi-Arabia enn at Putins popularitet faller i Russland? Nei. Jeg er ikke mer bekymret for Saudi-Arabia enn det. Putin er, altså, når populariteten faller, så. Ja. Ja, nei, jeg er, geopolitisk sett så er jeg mer bekymret for populariteten til Putin. Altså effektene det kan ha, absolutt. I Polen så er de ute på grensa, ungdommer, og trener på invasjon. De venter, de er så klar for det. Det er sånne paramilitære styrker der. Jesus Christ. Da får du testa NATO. Ja, ja. Det er bra spesialstyrker i Polen, faktisk. Ja, det hjelper ikke hvis det kommer en milliard mennesker. Nei, det gjør ikke det. Men de har høy kvalitet på troppene sine, og spesielt på de. Så, lystig avslutning på podcasten. Til slutt så skal vi snakke med Erik Hansen fra IG Markets. Når vi har snakket med deg før, så har vi snakket en del om et produkt fra IG som kanskje litt underkommentert, som heter garantert stopp. Kan du forklare litt om hvordan det funker, hva det koster, og så ikke minst i hvilke produkter det er tilgjengelig, for det er vel tilgjengelig i de fleste produktene, men ikke i alle. Og en type spørsmål er, kan man gjøre det i enkeltaksjer, kan man gjøre det i norske enkeltaksjer, kan man gjøre det typ over helga, hvordan fungerer det?
Mm. En garanterad stopp är egentligen en försäkring att garanterat komma ut till ett visst pris. En vanlig stopploss kan ju vara, det kan ju bli slippage om inte priset handlas på det priset där du vill liksom gå ut då. Så har du en stopploss på 100 och inte priset handlas där, så kommer du inte komma ut på 100. Men en garanterad stopploss hos IG garanterar att du kommer ut på den nivån. Så IG kommer stoppa ut dig oavsett om inte priset har handlats där. Och kostnaden är, du betalar ingen avgift såvida inte stoppen triggas. Om stoppen triggas så betalar en liten extra spread. Och den här extra spreaden kan man då se som en försäkringspremie. Och du kan ju då lägga den här garanterade stoppen på alla typer av produkter. Det kan vara så att vissa mindre illikvida aktier inte erbjuder den här garanterade stoppen då. Men på majoriteten av aktierna så kan du lägga en garanterad stopploss. Och då är också en minimumdistans där du måste lägga den. Så att är en väldigt, väldigt volatil aktie, så är det inte säkert att du kan lägga din garanterade stopploss 5% under, utan kanske måste vara 10% under. Men i normalfallet så är det en väldigt bra tjänst och ett bra verktyg då. Om du är rädd för att din aktie eller ditt värdepapper ska gapa efter helgen eller inför en rapport eller vinstvarning. Om du tror att bolaget ska komma med en vinstvarning. En typisk aktie jag tänker på med en gång är Apple. Ja. Som har tendens att gappa upp och en sjelden gång gappa ner efter earnings. Ja, just det. Ja, då kan du då, om du har en position i Apple, om du ligger lång position efter uppgång, och sen vet du att Apple ska rapportera på måndag till exempel, då kan man på fredagskvällen innan då börsen har stängt lägga till en garanterad stopploss som då garanterar att du kommer ut på det priset, även då om aktien skulle öppna under. Är det baserat på optioner? Är det IG gör, att man köper optioner i tillägg för att försäkra IG? Är det sånt de gör det? Nej, utan det här handlar egentligen bara om att vi vill erbjuda våra kunder en bra tjänst. Och vi har räknat på det här och vi förlorar inte för mycket pengar på det i längden. Utan det här är också någonting som lockar till kunder till IG. Så att nettoeffekten blir positiv för alla.